Godt han ikke mistet hele Ja. kortstokken i gulvet. 52 pelle opp hadde det blitt da. Ja. Ja. Da... Og hvis jeg skal vi ta den, kanskje i mellomtida, ta den der... Trekninga på trekninga rebusen, ja. På rebusen, ja. Kan du ta... Ja, da riktig svar var jo da Ski glassmesterforretning. Og det var det veldig mange som hadde funnet fram til. Og vinneren første premie, det var Kari Krosshavn. Og hun bor i Ski, og hun får da en gave fra Ski glassmesterforretning. Gratulerer. Annen premie, det gikk til Sonja Bosheim på Langhus. Og hun får da en TV-kanne fra ID Scheidar. Gratulerer begge to. Mm. Da får hun bare ringe inn på neste rebus som blir lagt ut. Ja. Ja. Og da skal vi i gang med det store. Ja, da er det spill D. Og vi skal nå ha tre rekker bingo som da de sikkert de fleste er kjent med. Det skal dere få i løpet av 40 tall som blir trukket ut i dag. Og premien er da en tur for to personer til Spania med Eurobuss. Og i tillegg så får dere 2000 kroner i lommepenger. Og dersom ikke bingo kommer i løpet av disse 40 tallene, så tar vi en kort liten pause, slik at folk kan kikke ordentlig etter, og kanskje noen har oversett noen tall. Han får lur, ja. Og hvis ikke noen har fått bingo, som sagt, så vil vi da fortsette å trekke ut tall, og premien reduseres da til en tur for to personer med Color Line til Hirtshals. Slett ingen dårlig tur det heller. Og i tillegg så får dere ett superkvikklodd for hvert tall som trekkes ut. Mm. Lykke til, alle sammen. Hvert tall over de 40, ja. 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 Og det første tallet, det er 10, 1, 0. Fire, to. Åttisyv. Åtte, syv. Trettiseks. Tre, seks. Sekstifire, seks, fire. Trettitre, tre, tre. Tjueseks, to, seks. En, åtte. Over til neste gang, og da trekker vi ut to tall til. Ja. Så det blir jo lettere og lettere, da. Før du senere, så liker den. Ja. Det er vel sjans for at det blir en sommerferietur. Det er nok sjans for det. Der har vi tallene på skjermen, de som er godt, så da får du sjekke kupongene deres ordentlig. Jeg tror ikke vi får noen telefoner på den. Nei, det virker ikke sånn. Da spørs det vel om vi ikke bare skal kjøre videre. Ja. Og da får dere ett kvikklodd for hvert tall som går over nå. Ja. Og en tur til Hirtshals for to personer. Ja.